Parce que pour lui, ça. Nå skal vi inn i et sikringsmagasin her i biblioteket. Her har vi en del fotomateriale i dette magasinet her. Nå skal jeg finne frem en spesiell fototeknikk som det ikke finnes så veldig mange av. Vi har vel ca. 53 eksemplarer av den fototeknikken. Det er noen veldig tidlige fargefotografier. Tidligste er 1907. Vi har jo millioner av fotografier i Nasjonalbiblioteket, men det er ikke så veldig mye som er i farge fra den perioden her. Her ser vi at det står autokrom, og det er da på glass. Kan vi se. Og da skal vi frem til et spesielt bilde som heter Forglem meg ei. Fotografen, hun heter Hanna Resvoll Holmsen, hun var biolog og tok da i bruk den teknikken her, blant annet for å ta opp fargefotografier av planter, som sier blomster, potte, landskap, også noen som er noen sånn fargeprøve, det kan vi jo se litt på kanskje. Her ser vi hvordan hun har eksperimentert og prøvd ut den teknikken. Det var en teknikk som var ganske kostbar, slik at den fikk en begrenset utbredelse. Blomster, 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 blomster. Jeg skal bare ta og slå opp den der på PC-en min. Alle bilder har jo fått et nummer, så der kan vi finne nummeret, og så er det lettere å finne det på hylla. Ja, her ser vi et bilde som vil vise frem. Det er et bilde av Forglem meg ei. Det som liker med dette motivet her er at her har hun på en måte tatt bilde av et slags kratt. Forglem meg i forgrunn, og Ryllik synes jeg dette her ser ut som, og en masse grønne plante i et kaotisk kratt, og hun var jo nettopp opptatt av det her med mangfold, at det er veldig viktig at vi skal bevare mangfoldet. Det var en sånn kampsak for hun. Her er det eksempel på det. Det er ikke på en måte en plante som poserer foran, men det er nettopp at det er en vev av forskjellige plantetyper som lever sammen. Vi ser også her at det, spesielt i høyre kanten her, så er det faktisk noe som kanskje med første gang man ser på det, så ser det ut som blomster det også, men det er egentlig da nedbrytning av fotografiet. Så det er jo sikkert at alle disse dokumentene her, de kan ha kort eller lang levetid, men det kan være, som plantene, også skjøre og er avhengig av riktig klima for å overleve så lenge som mulig. Så det uttrykker for meg en del av den tankegangen som hun prøver å formidle gjennom sine fotografier. Jeg tenkte jeg skulle vise også, i 1918 så publiserte hun et stykke, og det er da illustrert med fargebilder. Hvorfor har naturen så mange farger? Det er et spørsmål å stille der, og da skriver hun at det, du må ikke tro det er for å bli beundret av deg at den har innrettet seg på denne måte. Nei, det er for at sommerfuglen ikke skal overse den under sin flagrende flukt. De små rosenrøde blomster og sommerfuglen er til gjensidig nytte for hverandre, og disse to skjønne livsfremtoninger passet sammen. Vår beundring er ofte skjebnesvanger for naturens opprinnelige skapninger. Så det er nettopp det at vi skal beundre naturen og for de vakre fargene, men vi skal også være forsiktige med å gripe inn.
hun var jo en pioner, ikke bare innen biologi, og som kvinne, og som med å ta i bruk den fargefotografi så tidlig. Hun var en pioner i forhold til å tenke at vi må verne om naturen, vi må frede, vi kan ikke bare plukke det vi ser. Men vi kan beundre det, og vi kan også beundre det gjennom disse fotografier som hun har tatt opp. Så dette her er en ressurs som vi nå i dag kan bruke, også for å dokumentere hvordan det så ut for 100 år siden. Vi kan refotografere og se hvor mange trær finnes det, for det er utrolig mye informasjon i fotografi. Hvis du setter opp et kamera, så får du med tusener og millioner av detaljer som i dag er en veldig viktig ressurs når vi skal prøve å forstå hvordan natur og samfunn har utviklet seg.